Hei, ja. I den videoen her så skal jeg snakke om elektromagnetisk stråling, eller det elektromagnetiske spekteret. Først da, altså, elektromagnetisk stråling oppfatter vi som fotoner, og de beveger seg alltid i lyshastighet. Fotoner er små pakker av energi. Elektromagnetisk stråling kan også oppfattes som bølger. Det er ikke noe enkelt å gi noe sånn felles modell. Noen ganger så oppfører det som partikler, andre ganger som bølger. Og det er et av mysteriene til denne EM-strålinga. Hva er det for noe egentlig? Vi i vår store verden har nok ikke noe god modell av det egentlig. De er i hvert fall bittesmå og beveger seg fryktelig fort. Et spekter, det er ikke noe annet enn en inndeling av forskjellige frekvensområder for den strålinga her. Det vi ser her er at bølgelengden blir liten når vi går mot venstre, og blir stor når vi går mot høyre. Og så er det da forskjellige grupper av stråling som vi skal komme litt nærmere inn på, og de har forskjellige navn. Den skalaen her er da logaritmisk, sånn at mellom hver strek på bølgelengdespektret, så blir bølgelengden 10 ganger så lang. Det motsatte av bølgelengde er på en måte frekvens. Frekvens er et mål for hvor ofte eller hvor fort en bølge svinger opp og ned. Og det er litt logisk at, ikke bare litt, det er veldig logisk at når frekvensen blir stor, så blir bølgelengden liten og omvendt. Når frekvensen blir stor, så blir også energien stor. Så det betyr at i hvert enkelt foton så er energien mye større når vi går til venstre på den skalaen her. EM-spekteret kan vi også dele inn litt med noen bilder som er gjort her, ut fra hva type stråling det handler om. Og det er naturlig å starte med den bitte lille biten i midten, som er det synlige delen av spekteret, det vi ser med og oppfatter med øyet vårt, som vi kaller synlig lys. Nei, det var ikke naturlig det. Vi skulle starte helst venstre, beklager. Gammastråling er da den strålinga som har kortest bølgelengde og høyest energi. Gammastråling, det er noe en får ifra radioaktive stoffer, altså hvor det sendes ut stråling ifra kjernereaksjoner, enten det være seg kjernekraftverk, atombomber eller på andre måter. Gammastråler finnes rundt oss litt hele tiden, men heldigvis ikke så mye. Og gammastråler går også i stor grad rett gjennom kroppen vår, uten at vi tar skade av det, men for stor stråledose vil være farlig. Gammastråling, det er også en form for det vi kaller for ioniserende stråling. Det vil si at hvis gammastråler vekselvirker, det vil si reagerer med noe inni kroppen vår, så rives det løs elektroner fra atomene sine. Da får vi det som kalles joner, eller ladde atomer. Og det er noe som lager uønska kjemiske reaksjoner i kroppen vår. Derfor så kalles det ofte ioniserende stråling. Det er det som kan gi opphavet til mutasjoner, feil på for eksempel arveanlegget, og det er da spesielt viktig hvis det er kjønnsceller som blir angrepet. Etter hvert så blir vi utsatt for gammastråler, og arvematerialet vårt rundt omkring i kroppen blir nok dårligere og dårligere. Og ja, det er vel en god grunn til at gamle mennesker fungerer litt dårligere enn unge mennesker. Og etter hvert stryker med, det er vel naturens gang. Røntgenstråler kjenner vi som stråler som kan lage avbildninger av beinstruktur inni kroppen vår. Det vil si at vi er et frekvensområde der hvor strålene går gjennom muskler, skinn og annet bløtvev, og så stoppes det opp av skjelettet. Det gjør at vi kan lage todimensjonale og også tredimensjonale avbildninger av skjelettstrukturen vår, og se litt på eventuelle skader inni kroppen. Den ultrafiolette strålinga, da nærmer vi oss noe som er enda litt mer kjent. Ultrafiolett stråling, den gjør oss brun og lekker. I tillegg til det så kan vi risikere å få litt hudkreft hvis vi utsettes for alt for mye av det. UV-stråler deles gjerne inn i A, B og C, hvor C har kortest bølgelengde og er farligst for oss. Faktisk så farlig at vi ville ha blitt ødelagt ganske fort hvis vi ble utsatt for mye UVC. Men heldigvis så stoppes så godt som all UVC av ozon, gassen ozon i atmosfæren. UVB den stoppes delvis av ozonlaget. Det er UVB som gjør oss brune og pene.
Og så har vi UVA, som også for så vidt gjør litt det. UVA trenger i tillegg dypere ned i huden og er ofte opphavet for hudkreft, dessverre. Ja, litt om det der. Der blir vi brune av B-strålinga, og så er det A-strålinga som trenger såpass dypt ned at den kan gi opphavet til hudkreft. Så kommer vi til den synlige delen av spekteret, med bølgelengder fra 400 nanometer opp til 700 nanometer. Nano betyr en milliardedel, eller 10 opphøyd til minus 9. Så vi har også stråling som har en bølgelengde som er litt under en tusendels millimeter. Det går an å dele opp og snakke om dette spekteret her mye. Vi kan jo merke oss den gamle Rogbiff-regelen, som her går fra høyre til venstre, da, med rødt, oransje, gul, grønt, blått, indigo og fiolett. Men viktig å huske da at den blå har kortest bølgelengder, eller blå og fiolett. Og da er det også lett å huske at ultrafiolett har enda kortere bølgelengder. Og så har den røde delen har lengst bølgelengde. Og når vi kommer utafor den røde delen, så kommer vi til det som kalles infrarødt. Der har vi en nanometer, en milliardedels meter. Som sagt, altså lengre bølgelengde enn det røde lyset. Der er det infrarød stråling vi snakker om. Infrarød stråling, et annet navn på det, er varmestråling. Varmestrålinga som vi føler, det er avhengig av temperaturen på det legemet som stråler ut varmen. Tenk litt på dette her med hva som skjer når en jernbit varmes opp. Etter hvert så vil jernbiten begynne å bli rødglødende. Det er fordi at noe av strålinga kommer også inn i det synlige spekteret. Men når jernbiten er litt kaldere enn det, så ser vi bare, eller så ser vi ikke noe av strålinga, men vi kan føle varmestrålinga med hånd og handa i nærheten. Samme med et bål. Der føler vi varmestrålinga med hånd og handa mot det. Og så er det også såpass høy temperatur at noe av strålinga fra flammene er inne i det synlige spekteret. Mellom infrarøde og radiobølger har vi noe mikrobølger. Mikrobølger har en bølgelengde som er sånn, jeg tror en vanlig mikrobølge om er ikke 13 cm bølgelengde. Og akkurat det bølgelengdeområdet har den egenskapen at det kan få vannmolekyler til å begynne å rotere eller svinge. Og når vannmolekylene da får den rotasjonen, så er det samme som at de får større energi, og vannet blir varmere. Derfor så er det da vannet i de stoffene vi putter inn i mikrobølgeovnen, som blir varma opp. Dette her gjør også at frosne varer tar litt lengre tid, fordi at der er molekylene bundet i en slags krystallstruktur. Så det er ikke så lett å få et vannmolekyl i frossent vann til å begynne å rotere. Derfor tar det litt tid før det begynner å tine når vi putter frosne varer i mikrobølgeovnen. Men når først litt av det har begynt å tine, da er det enklere å varme opp eller gi rotasjon til de vannmolekylene. Omtrent på den måten her, uten at vi skal gå altfor detaljert. Men hele poenget er jo at vannmolekylet da er en dipol. Litt mer negativ ladning på oksygenenden og mer positiv ladning på hydrogenenden. Det skal vi komme mer tilbake til når vi snakker mer om kjemi. Radiobølger, lange bølgelengder. Hvis vi har en FM-radio, så er det snakk om bølgelengder i meterområdet. Når vi har kortbølge- og langbølgeradioer, så er det jo da bølger som er mange meter lange og opptil kilometer lange. Egenskapen der er at jo kortere radiobølgene er, dvs. Si i FM, det som brukes i FM-båndet, jo kortere rekkevidde har også radiosignalene. Når vi snakker om kortbølge- og langbølgeradio, så kan vi få rekkevidde som er store deler av jordomkretsen. Mens mobiltelefoner, da, som er bildet her, de har forholdsvis kort bølgelengde, i hvert fall til radiobølger å være, og har kort rekkevidde fram til den senderen det er snakk om. Men igjen da, kort bølgelengde betyr også at det er bedre kvalitet på signalene. Digitale signaler er veldig vanskelig å sende med langbølgeradioer. TV, vi er i det samme området av frekvensspekter egentlig, bare for å få noen eksempler. Og så er det en god gammel sølvsuper her, da. Ja, Harald Heide Steen jr. Lærte seg språk ved å skru på en sånn sølvsuper. Og lærte seg russisk, i hvert fall sånn fonetisk med det. Det var mye glede med de gamle stasjonene. Nå kan han den samme gleden ved å høre på internettradio, sannsynligvis. Men uansett, dette her er en
gjennomgang av hele spekteret. Sånn veldig røfflig for så vidt, men hele poenget er at det er den samme type strålinga, nemlig fotoner. Og eneste forskjellen på de fotonene, det er at de har forskjellig bølgelengde. Det er det som gir fotonene de forskjellige egenskapene. Ja.